Ja, vi nå til røret blir senka litt lenger ned da. Men det vil jo bli breiere da. Hvis vi legger røret 40 cm ned her, ikke sant, så blir det større og skal litt lenger ned så. Men på andre siden så ser jo mer hvordan det blir da. Jeg ser høyden på det røret her også, når det går mye vann der, så går også vannsøylen, den går jævla høyt opp og ut. Du ser som at når du skal gå i da, så treffer de under. Så det som er greia nå, det er 40 cm derfra og ned. Når du dytter ut det 60 cm røret med etter en meter da, så blir det nye røret flytte med bånd. Du bør ikke hoppe for å gå på her, da går du bare rett på. Og i og med at det er en meter i diameter, så er ikke det trøkket mellom røret på flom heller. På nesen av røret så er det under. Da ser du ringen styrker rundt på der. Ja, på nesen der nede. Ja, på nesen av det nederste røret. Ja. Her har vi registrert en del under. Mm. Også sett fisk. Det er to fisker, store fisker jeg har sett på høsten mellom røret her. Mm. På oppsiden av det røret her har jeg ikke sett stor fisk. Ja, det er jo 700-800 meter på oppsida gytemuligheter da. Videre her, da åpner det på 700-800 meter med gytemuligheter videre herfra oppover også. Mm. Og det er litt samme forhold da, som det er på himmelen også, som er så bra. Mm. Og det skulle ikke være noe dårligere her om noen... Så hvis det først får gått på litt fisk her og det får etablert seg her da, så kan det på sikt bli veldig bra her også. Mm. For jeg må se det på sikt. Ja, bra. Nå får de muligheten i hvert fall. Det blir veldig bra. Bra ut. Det er oppsikkert. Det er en gang for meg. Ja.
Se her ligger jo masse stein nå, svære steiner. Er det en stein? Det er flott rør, Egil. Du ser gjennom her nå, så er det helt perfekt. Du kikker inn her nå. Det er helt perfekt, vet du. Så det er veldig bra. Skal vi kjøre langs bekken med henger og bil til Christian, og så skal vi... Så spar vi det bare ut. Prøv det da! Jævlig! Det her hjelper jo ting noe sinnssykt da, det her. Det holder bare med at vi får ut noen plasser her nå, så er det gradig. Ja, men bare at du har hengeren og... Ja. Det er jo gull. Har du bare valgt deg ut et sted du vil gruse, eller? Tenker nei. Du litt... Jeg skal ha grus der, akkurat i strømmen der. Ja. Ah, dårlig kondis. Ah. Det er førsteplassen. Eller tar vi og gruser? De gruser vel hele veien nedover? Ja, vi skal gruse lenger ned også, men... Dette blir første yteplass. Det blir første. Det er litt synd at det er såpass mye vann nå, for det er litt... Ja, nå har det jo regnet. Ja, det kommer nå, så... Ja, vi lar det være sånn her nå. Da er det to sånne høler her nå, sånn... Ja. Sånn. Da bare lurer jeg på om vi skal... Vi kan ta båret på nes... Nei, vi kan ta når vi først er her. Vi kan ta ut der. Ja. Da kommer jeg med et par lass. Ja. Prøv å finne en vei da, gjennom her. Det er ikke luft i hjulet! Henger nummer én. Her er det et par igjen. Her gruser vi. Her blir gruset der nede, og så skal vi lage en plass her. Nå er jo det brødet vi bytta, er jo der nede. Og så holder jeg på å grave der oppe. Så vi skal få gruset en del av det strekket her. Her har vi lyst til å gruse.
Her er det jo ikke gytegrus. Eller ikke noe hele veien oppe her egentlig. Sand, sand. Bare sand. Det er galt at det er sand ikke lenger. Ja. Så prøv å få grusa litt på oppsida den her treet der, altså nedover. Ja, det var kjempe. Åh! Fann, mindre i. Løper litt. Perfekt. Det var litt lettere å trille nå, altså. Ja. Han likte den. Der, ja. Der. Det var to henger her, det. Det er kjempefint der. På den vannsånden her, altså. Det mangler bare sånne haler, vet du, for å... Sånn er grusa der. Jeg ser det, det blir dritt. Faen, det blir fint. Klart har vi hatt traktor og har kunnet lagt ut. Jo, vi har ikke det. Nei, det er du og jeg og kratt og spa. Ja. Ferdig med det. Her blir det fint. Men det her er vel nesten sånn gytevannstand? Ja. Det er nesten det. Ja, det er den vannstand her. Går opp på litt mer, og så blir det stående på den vannstand her. Her kommer det til å bli så farlig, jeg har sikkert. Det er grus opp til... Åh, takk helt opp der, ja! Ja, kongen! Det er så fint, ass. Sånn, jeg bremser det litt der, så blir det enda roligere der. Ja. Så det? Mhm. Du har hatt noen svære steiner i bakhånd der, vet du. Ja. Det kan vi gjøre til neste år. Ja, riktig at det nå er også med... Det er bare å få ut noe. Mhm. Se at... At det går på... Hvis det går på fisk nå, at det har noe å grave på. Mhm. Jeg har fått låne traktoren og hengeren hans, som jeg skal kjøre ned. Nå lager jeg videofor. Bare er det et par tak på det her, Kristian? Bare er mye. Sånn, nå er det bare å sette deg traktoren og gamle på. Spare litt tid på det her, eller? Her kommer det. Her er det gyteplass nummer 3, dette. Vi legger to steiner der for å få litt høyere vann her da. Se her nå, nå roer det seg. Nå blir det mye bedre med en gang. Nå er det... Blir det veldig, i hvert fall det her nå. Mye, da får du roa det litt fra noe ned. Ja. Her tippet vi bare alt uti da, det er jo helt kongen. Det er ikke mange steinene bak der før du... Før du hever vannspillet litt nå? Ja, så roer jeg seg ned. Skal vi finne en plass til da? Ja. Da har Kristian og jeg tømt et helt traktorhengelass. Hva tror du? Det er bra. Da har vi et traktorhengelass til da. Får det til vi. Ja, ja. Skal vi kjøre opp og hente noe mer... Ja,
er det plass til nå, så... Det er plass til, så er det mye gjort. Ja, bare gå på siden her, altså. Da plukker ut noen steder, så kjører jeg og henter litt ned. Da holder den på å gjøre ferdig det øverste røret. Har vi fått byttet det. Så er vi ferdig, mer eller mindre, med vassdraget. Ikke vassdraget, men strekket her, da, er riktig å si. Mellom disse røra vi har fått byttet. Så har vi en plass inn her hvor vi har fått... Her er jo da første grusen vi la. Her er førsteplassen. Da har vi lagt mer grus i bakkant her. Da vil du heve vannspeilet, så du får veldig flott strøm på oppsiden her. Og av mangel på stein her, så har vi brukt grus til å demme opp baket. Så på litt ved å gjøre det sånn, så kan det også være en del mer vann allikevel, så vil det være fin drag foran der til å stelle seg her. Det er plass nummer to. Jeg kunne kanskje laget litt mer høll der, men vi er begrenset mye vi får gjort her nå, altså. Men det kunne kanskje vært midt på der, også litt mer høll der, men vi lar det være sånn som det er, og så ser vi. Det blir noen sånne testplasser først nå, så... Du ser jo fint det vannet riffler her. Det skulle vært noe stein ut her, men det er ikke noe stein her, så... Vi skulle jo egentlig ikke få gjort det her nå i året i det hele tatt. Nei, så det er litt sånn... Så dette her skal vi kose oss med senere også. Det er ikke mange meter fra grusen der. Det er jo 4 meter ned, så startet grusen på nytt igjen her. Og så har vi da laget med et høll i midten der. Vi får med det høll i midten her. Der. Vi får det sånn bra der, og veldig ofte så vil de gå på, så vil de stelle seg ned i de høllene. Der er den gropa som vi har laget, midt inni her. I fjor så var det faktisk en av de, jeg tror jeg så 4 fisk på hele strekket her i fjor, og den ene som jeg så her, den sto her. Han stod og gravde faktisk på sand her. Så nå har han i hvert fall mulighet til å komme tilbake og... Den sto omtrent her. Og det her har i hvert fall stått fisk. Så... Da har han i hvert fall mulighet nå med grus her til å sette... Her er jo litt mer drag da. Men... Det er mer vann her når jeg har sett fisk her. Men... Da er det såpass dypt innimellom der. Hvis du får litt mer vann, så blir det veldig bra strømmer litt av her, da. Det her er plassen. Men her har du laget en liten terskel. Ja, i bakkant der. Fant noen steiner. Jeg fant noen stein. Da bremser opp vannet. Du må fjerne av de steinene, så er det litt for at det er det. Ja. Vi har fått mer steiner, så kan du lage en bakkant. Det har hjulpet. Vi har jo grusa i forkant her. Her har vi grusa hele veien. Og så fant vi ikke at det ble for hard strøm. Og så øka vi vannspeilet med å legge en liten terskel bak. Yes! Her er vi på plass nummer 6 da. Ja. Og det her også kunne det godt hatt noe litt større stein her i bakkant her, men det er sånn, det kan vi gjøre senere også. Men det ser veldig bra ut her nå, altså. Spesielt foran der. Så, men hvis det blir for tøft med litt mer vann her da, så tar vi store stein her i bakkant, og så bremser vi det opp, og da blir det bedre. For det er nok litt liten vannstand nå for at vi skal grave. Det er mer av vann når det har vært her. Så vi har øka
Men her har du hele tiden de høla, og du har forskjellig strømhastighet på den her nå. Ja. Du ser, der er jo mye mer strøm, og så roer det seg der, og så foran der, så er det mye roligere. Ja. Da kan du på en måte velge før. Ja. Jeg vedder på at det steller seg at en fisk under de breiene der. Jeg vedder ikke mot. Ok, det var plass nummer 6 da. Her er jo i mangel på stein at vi lagde terskla litt mer med grus bak der. Se her da, se den strømmen da. Helt opp hit har vi begynt. Så er det nedover her, ikke under der. Men det er som jeg sier, det vi kan gjøre, sånn etter hvert så går det an å få tak i noe litt større stein. Tar vi også hiver ut litt stein her innimellom og sånn, så blir det mer sånn, da setter grusen seg bedre også. Da blir det mer naturlig fordypning her og groper og sånn i bekken. Men akkurat her har jeg bommet så bra. Så her er den forhøyningen du setter dem. Ja, jeg har laget en liten terskel her. Og der burde det være noe større stein i bakkant som låser det opp. Kommer en skikkelig blomt, så kan det fort bli en sånn fure gjennom og... Men vi har gjort det samme, vi har på en måte bygd opp der, og så har vi gravd litt ned foran. Pass på at det ikke er helt flatt da. Det er litt... Hvis det hadde vært helt rent stuegulv her, så tror jeg mange av fiskene bare ville gått forbi. Og det er det man har erfart lenger ned også nå, at når du lager sånne høl i gytegrusen, sammen med steiner og sånn, så lurer hun faktisk til å stoppe, og han da siger ned de høla. Og jeg vet ikke om det er at han tror å ha vært gravd der. Men kommer han her, og det er helt flatt, og ikke det er noe tegn til graving, så kan han fort gå forbi. Men kommer han opp her, og det er da flere høler, så det ser ut som det allerede har vært gravd, så vil han gjerne stoppe opp. Ja. Her har vi egentlig bare laget en terskel. Så det er vel egentlig ikke for gyting her med grus, men det er egentlig for å lage en terskel for at det skal roe seg mer ned rett på oppsiden her. Og så det blir på en måte to terskler her for at det skal bli bedre på plass nummer 7. Men det kan selvfølgelig stelle seg fisk og grave på oppsiden der, men at det skal stå her, det kan selvfølgelig gjøre det også. Men først og fremst var det for oss å terskle opp, for oss å få hevet vannstand foran, og for å bedre på plass nummer 7. Det går lite vann på vinteren, og så se at ikke egget blir liggende tørt på vinteren. Det kan være vi må ha litt vedlikehold her. Det er derfor har brukt veldig mye tid på... Jeg har brukt veldig mye tid på å være her når det er fisk som står og graver og er her oppe. Se på vannstanden, se spesielt der hvor det er grus. Og se hvor dypt grusen er under da. Bare mye lettere når vi skal legge ut grus da, for å få rette høyden på grusen, sånn at vi ikke legger det for høyt eller for lavt. Og spesielt ikke for mye grus, så det blir liggende tørt på vinteren. Så nytter jeg ikke bare å finne et vassdrag og gruse, man må på en måte vært der gjennom hele sesongen og sett der til forskjellige tider, lite vann, mye vann, kaldt, vinter. Bruker masse tid når det er fisk på elva, og så ser jeg da strømhastigheter og dybde, hvor langt ned grusen er, og ta med seg stolper eller noe, og så da merke hvor det er, hvor det kan være aktuelt å gruse. Sånn, og spesielt med høydeforskjell også, ikke egget blir liggende tørre på vinteren. Det er ikke noe vits at du gyter masse fisk her hvis det blir liggende tørt. Nå er plass nummer 8. Ja. Den enkle planen her var også foran der, og så det er veldig fint under her, men vi ser ikke det da. Sånn. Og hva er det sengen skulle være? Hvis du ser her nå. Her fikk du rette strømmen her nå. Hadde du glemt å krapse litt her. Ja, for der oppe ser vi plass nummer 8. Der ser vi liksom terskeren. Ja. Og så får du det riflet av vannet, og så får du det breiere seg ut her sånn. Ja.
så får du den fine gytestrømmen. Det er en ordentlig fin strøm her. Så er det veldig greit å legge det i forhold til sånn type busk som er her. Når du slipper her nå, så blir det... Da kommer det mye mer i skjul, og det er litt viktig å tenke på det også. Ja, vi ser jo litt på det når vi legger ut, just at vi finner steder hvor det er greiner og busker og trær og røtter som går ned og... Ja, veldig viktig. Da kan vi få lov å stå i fred. Men det er vel siste plassen da, før det nedre røret. Plass nummer 9, altså.